Dennis André fint ut til Ibrahim som har god tid til å planlegge innlegget. Slår inn I feltet! Og der kampen punktert! Det innbytter! Se på Kongsvinger forsøker å spille seg ut. Antvi vinner ballen og Antvi setter den I mål! Den eneste spilt! Hørne da for hemmalaget. Det Antvi, innhopparen, som utnyttjar hörna för Trelleborg. Bra alternativer. Lofter fram mot Antvi. Så tar det den, Dennis Antvi. Rune Jørgensen, og avslutter I mål! Parja! Vil Flore få belønningen der. Og så kan Lorentzen bryte, og vi har Antvi på høyre, og derfor Antvi ball, Antvi inn I 16, og så setter han I mål! Og den ender faktisk I mål! Det Dennis Antvi, innbytteren, som setter inn 2-1 for start. Under muren, trender opp på... Ser Antvi en konstant trussel, og så nytt skuddforsøket fra Huseklepp, og så på returen! Der hvem andre! Og så det en stor mulighet, og det fire! Tobias Kristensen. Det låser tilbake til Kristensen, og så han får unggutten kontroll på ballen inn I feltet til Simon Larsen, og den går I mål. Der sitter 3-0. Solberg som ikke får noen kontroll på ballen. Kommer gjestene tilbake igjen. Så ned I beina til Antvi som setter den I mål. Så kan han slå på Hammarsland. Det en alldeles strålende pasning på Hammarsland. Skal vi følge med igjen nå da? Innlegget kommer, og det skåring! Til Åsane og Lorentzen ut på venstre. Det Huseklepp som får muligheten. Og får et skudd, og så rotes der, og det en skåring! Ken har med Santvi og Edvardsen. Velger Antvi og lander igjen, og nå setter inn 2-1 til FK Jerv. Et nydelig angrep! Det danske Brochmann som arkitekt. Skuddfot, får vi se hvordan han står til med cornerfoten hans, som det presisjon ut og går. Innlegget kommer. Da gjennom vågen der, fint skal vi få en mål til her nå. De kan da til Godse, men han tapper den duellen. Og her da, så står det! Dennis Antvi jager nok en ball. Og så står det 3-2. Thank you.
til Kristoffersen, ut igjen på høyre. Til Dennis Antti. Hardt inn foran mål, og så han der Selvik. Håkon Oppdal. Børøvsen kommer seg fri på venstre, skyter knallhardt. Det en farlig corner, går gjennom hele feltet, og så det Antti som nesten får kontroll, så får han ikke skutt, og så ny mulighet, og så tar Jerv ledelse, det 0 her på. Stendet ingenting.